Hei! Hallo! Hei, folkens! Hallo! Takk for sist, da. Man så det på alle sammen, måten folk sto på. Sikkert gått ned et par størrelser alle sammen. Jeg synes dere ser bra ut. Slutt nå. Takk. Ja. Takk. Jeg har merket masse med kropp, ja. Plutselig passer det noen bukser som jeg ikke passet før, og noen kjoler og sånt. Men ellers er det formen. Jeg ser det jo på deg. Og det er kult, altså. Ja, det synes jeg også. Det synes jeg sånn. Den veien dere står på nå, den har jeg brukt siden jeg var 9 år gammel. I all trening jeg har gjennomført på høsten, særlig. Vi står i testløypa mi. I dag får vi en liten gadget med oss. Den er tung, og dere får en hver. Om dere velger å dele de annerledes enn en per hode underveis, så er det i orden for meg. Men vi skal ha med 6 vektvester til topp. Takk. Kjenn litt på den. Ja, den kjennes den. Tenk om vi klarer å bli kvitt tilsvarende på et eller annet tidspunkt. Tror du det blir jo tungt å ha på 10x kilo? Hva er vitsen med å gå ned hvis man bare skal legge på igjen? Er vi klare? Ja. Ja. Kjør! Da kjører vi. Får vi beholde disse, eller Martin? Ja. Ja! Det var interessant å gå med denne vesten, fordi at jeg følte meg som en skikkelig soldat. Akkurat nå på denne turen så var jeg marinejeger. Oppover bakken er litt uvant, merker jeg. Jeg har stort sett gått flatt. Ja, så kjører jeg flatt. Så lenge jeg lar Jørn Hol styre tempo, så skal jeg alltid komme i mål. Nå begynner vi å se målet for dagen, da, folkens. Vi skal helt opp dit! Oi, wow! Ikke så gærent. Velkommen hit, Holmenkollen. Kanskje et av de mest ikoniske monumentene vi har i landet. Det er et flagg på toppen her oppe. Det ligger 64 meter over bakken, og dit har jeg tenkt at vi skal komme oss i dag. Altså, hvis dere hadde sagt i går at jeg skulle gjøre det, så hadde jeg sendt inn sånn sykemelding fra moren min. Det ligger trapper hele veien, og de trappene skal vi gå. Nå er vi her med vektvest, og jeg tenker at det er ikke sikkert at alle nødvendigvis trenger å ha med den. For de som synes det var tungt å gå med vest i del 1, så anbefaler jeg å legge den vesten her. Ja, det er godt. Så fort vestene ligger, så bare kjører vi. Åh, fy faen, så lett det blir. Ja, det er deilig å gå uten. Ready? Yes. Kjør! Hvor mange tror du det er? 800? 700, tenker jeg. Ja. Tyngre enn jeg trodde. Det er tungt som faen. Jeg føler at det gikk kjempebra de første 50 skrittene. Og derfra ut var det bare jævlig. Den er svimmel. Fuck. Jeg er jo helt flatt. Du er helt flatt. Hvorfor kan ikke jeg være naturlig tynn? Vi har litt igjen, da. Vi har litt igjen, da. Altså, det vanskeligste er når du får øye på slutten. Holder på å pisse på meg. Det er litt sånn som når du er tissetrengt, og du ser huset ditt på vei hjem. Det er da alt kommer. Og det var det som skjedde nå. Jeg måtte pisse på vei opp hele veien. Å, herregud. Fy faen. Jeg brenner i låret. Jeg så på det som en helt enorm utfordring. Du vet, jeg spiller jo gitar. Jeg blir ikke sterk i lårene av det. Det er noen som har spydd. Det jeg hadde bestemt meg for var at jeg skulle opp uansett. Og opp uten noe særlig stopp. Jeg håpet jeg gikk forbi meg. Da liksom mistet jeg litt gnisten. Jeg kjente at jeg ikke kunne ta den igjen. For han hadde liksom høyere tempo etter at jeg var kake. Her er også en trapp. Så kom jeg først opp, da. Men du vet, det er ikke noe konkurranse, dette her. Nei. 699. Det er ikke så viktig for meg. Det er gruppa. Ingen er oppe før alle er oppe. Det er det som teller. Og at Christer blir nummer 2. Bra jobba, Christer. Hvordan går det med de andre tjukkassene? Her kommer Sander. Takk. Fy faen.
Skal jeg ta av denne siste skritt, eller? Nei. Bra. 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 Ganske deilig i dag, da. Agnete som bare... Jeg skal motbevise deg. Idiot, tenkte hun. Tok hun på seg den. Der kommer hun, med vest. Snart på toppen. Det er så deilig. Ja, det er så deilig. Fy fader, ass, for en digg følelse. Men da er vi oppe. Snart. Snart. Det tok jo egentlig ikke så lang tid å komme seg opp heller. Det var greit, slitsomt, men det er veldig deilig når du først er her oppe, da. Kom igjen, Trine Lise. Nå har du gjort godt, Berit. Det er helt klart at jeg merker forskjell på meg selv. Dette hadde jeg ikke klart første dagen. Kom igjen nå, Jørn! Kom igjen nå! Jeg hadde egentlig aldri trodd at jeg skulle klare å gå alle disse trappene opp. Det var, for å si det på nordnorsk, veldig tomt. Men jeg klarte det til slutt. Og du var oppe nå? Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!